Her er en liten video for hvordan dere skal oppføre dere i forhold til Tono når dere skal arrangere konserter. Tono er altså en rettighetsforvalter som for norske og utenlandske komponister, som alle må forholde seg til når de skal holde konserter. For alle konserter så krever Tono ca. 10% av billettinntektene som går til komponister. Da klikker dere inn på www.tono.no, og så klikker dere inn på kunde. Og så kan dere, ja, dere kan gjerne lese. Tono gir tillatelse til offentlig fremføring av musikk på vegne av komponister, tekstforfattere og forlag som har forvaltningsrett med Tono. Det dere kan vite er at hvis dere glemmer å gjøre dette her, så blir dere anmeldt av politiet. Eller altså når det blir anmeldt av Tono, altså Tono anmelder dere til politiet. Så da får dere en politianmeldelse på dere. Eller vi får det da. Så da klikker dere her, ber om tillatelse for et arrangement. Så er det å velge type arrangement. Og da er det lag og forening, for vi er Forzando. Det er en forening. Og vi skal ha en konsert, og dere fyller inn dato for den konserten. Billettinntekter, sånn kjører dere inn senere. Skriv inn 0 hvis den ikke er tilgjengelig nå, ikke sant? Så står det. Tar vi neste. Da skriver dere inn organisasjonsnummer som dere får av meg, Wallert. Og Forzando skriver dere inn her. Forzando. Og kundenummer hos Tono, det har vi, så det tror jeg vi skal finne. Kontaktperson, det kan dere gjerne sette dere selv på med telefon og e-post. Og fakturaadresse, da er det veldig viktig at det er til Forzando, ja. Og fakturaadresse er Skarnes VGS V Wallert 21 000, nei, skal vi se, Skarnes er postadressen, og så er det 21 000 postadresse. Nei. Det er vel Odalsveien, kanskje. Og så postet er Skarnes. Land, Norge. Og så, ja. Så blar dere til neste da, og da er det bare å gå ut. Jeg vet at det blir noe tull nå hvis jeg ikke, for nå får jeg masse røde ting. Men det klarer dere igjennom. Så bare spør meg om organisasjonsnummer og kundenummer og stående. Det kan vi finne. Det var det.